skolen for fenomenologi. Rikør slutter seg til hummus om en smak for originalen, for det fulle, for nåtiden. Engelsk tradisjon for språkkritikk, opplevelse av betydningen av ting. Verdier, mennesker, er radikalt knyttet til Descartes, til tvil og til den kartesiske cogito. Kontinuitet av det kantianske transcendentale, av det humiske opphav og av tvil, kartesisk cogito. Ingen trodde at fenomenologi er den primære vitenskapen, vitenskapen om vitenskaper. Første spørsmål, hva betyr bety? Forhold til ting ved tegn. Den første bevissthetshandlingen er å bety, å betegne. Denne handlingen blottet for å betegne er ingenting annet enn intensjonalitet. Egenskapen til bevissthet er bevissthet. All bevissthet er bevissthet om. Objektet overskrider bevisstheten. Persepsjon avslører hvor mye levende går utover å dømme. Tema om å være i verden, forklart av Husserl, Heidegger og eksistensialistene. Å konstituere er ikke å konstruere, enda mindre å skape. Men å utfolde bevissthetens mål. Rent utseende, umotivert tro på seg selv. Verden er ikke bare for meg, men henter sin ontologiske gyldighet fra meg. Historie forstås som evolusjon. Transformasjon av følelsen av sivilisasjon. Jeg får bare tilgang til meg selv ved å forstå igjen målet til forfaren. Fenomenologi er en filosofi om dynamisk fornuft. Fornuft er alltid et krav om total orden. Fornuft har en etisk vektlegging i ansvar. Viljens ansvar, kjempe for fornuften. Mennesket er i bildet av sine ideer, og ideer er tilværelsens paradigme. Kartesianismen fødte rasjonalismen. D4 Husserls fenomenologi beveger seg mot en filosofi uten absolutter. Logikk refererer til dommen over virkeligheten. Fenomenologien ender i total skepsis, forferdelig skuffelse. Husserls bekymring er meningen som er i gang. Alt er livet til meg. Total triumf av indre over ytre. Av det transcendentale over det transcendente. Lykke er ikke en sum, men en helhet. Følelsen personliggjør fornuften. Følelse avslører skjørhet.